De fleste av dere har sikkert fått med dere at vi skal flytte i sommer. Og siden vi skal flytte, så har vi vært nødt til å gjøre klart huset vårt til fotografering og til visning og så videre. Og jeg og Damiano har altså styrt rundt omkring i huset og prøvd å gjøre alt ting i orden. Og det har vært ting som har måttet fikses på, og ting som vi har måttet skifte ut og så videre og så videre. Og her om dagen, så før vi skulle bli tatt bilder av huset, så var jeg inne på vaskerommet, og plutselig så liksom følte jeg at det var noe annerledes. Det var noe som ikke var sånn som det pleide, og jeg kunne ikke skjønne helt hva det var for noe, så jeg liksom kikket meg rundt, og kunne ikke helt sette ord på det, men jeg følte at fargene så litt annerledes ut. Den blå krakken vi har på vaskerommet var liksom mer lyseblå, og jeg skjønte ikke helt dette her, og mens jeg sto der og kikket rundt på badet og var litt forskrekket, så kom Damiano inn, og så skjønte han da at jeg liksom var litt sånn forskrekket. Og så sier han til meg, du, har du lagt merke til at jeg har skiftet lyspære? Åh, sier jeg, det er det, ja! Ja, det var liksom så plutselig så annerledes her. Jeg kjente nesten ikke igjen vaskerommet vårt. Så det gjorde bare enorm forskjell å skifte lyspære. Og det var en ting som man gjerne gjør før man skal selge huset og gjøre det klart og sånt. Det er jo det å skifte ut alle lyspærer sånn at det blir ordentlig lyst og fint i hele huset. Og vi har jo bodd i dette huset her nå i cirka 5 år. Og det vaskerommet har aldri sett så lyst og fint ut før. Som det gjør akkurat nå. Så det gjør en stor forskjell å skifte lyspære. Jesu disipler, de merket denne forskjellen ved å bruke tid med Jesus. De klarte liksom å se ting klarere. Og det er klart at de gjorde jo ikke alltid det. Fordi at det var jo flere ting som skjedde hvor de ikke skjønte så veldig mye. Men ved flere anledninger så sa Jesus at disiplene kunne liksom se klarere. De hadde mer lys enn andre mennesker, nettopp fordi de holdt seg nær Jesus. Et eksempel er denne fortellingen som vi finner i Markus kapittel 8 og i versene 27-29. Og her er vi altså midtveis i Markus evangeliet, som er 16 kapitler totalt. Og allerede her så ser vi at disiplene hadde mer lys. Jesus og disiplene, står det her, dro ut til landsbyene ved Cesarea Filippi. På veien spurte han disiplene, hvem sier folk at jeg er? De svarte, døperen Johannes, men noen sier Elia, og andre en av profetene. Og dere da, spurte Jesus, hvem sier dere at jeg er? Og det er da at Peter svarte, du er Messias. Menneskene som mente at Jesus var liksom døperen Johannes eller Elia eller sånt, de hadde ikke så mye lys enda. De kunne ikke se det så klart som det som Peter svarer her. Mange av de hadde kanskje hørt om Jesus, de hadde kanskje møtt ham, de hadde kanskje et eller annet med Jesus å gjøre, men de hadde ikke helt forstått hvem han var. De hadde kanskje fått lys, men det var ikke så klart. Fordi de hadde ikke vandret med Jesus sånn som disiplene hadde gjort. De trengte å skifte lyspære. Men disiplene derimot, de kunne se klarere hvem Jesus var. Og det blir tydeliggjort av Peters bekjennelse her i det han sier, du er Messias. Andre mennesker, de hadde jo ikke via livene sine til å følge Jesus sånn som disiplene hadde gjort. De hadde ikke akkurat det samme forholdet til Jesus som disiplene hadde. De hadde ikke lært av han, de hadde ikke lært å bli som han, sånn som disiplene hadde. Mens disiplene som tilbrakte hver eneste dag med Jesus og fulgte etter Jesus overalt hvor han gikk, de kunne jo se og forstå bedre hvem han var. Men enda viktigere enn det kanskje, så hadde de utviklet et personlig forhold til Jesus. Og det er der forskjellen ligger. Men det er selvfølgelig klart at selv disiplene strevde med å forstå,
For eksempel, rett etter at Jesus hadde mettet de 4000, så reiser han og disiplene til et annet sted, og så har de jo glemt å ta med seg brød. Og da blir disiplene kjempefrustrert, og liksom, hvordan skal vi få tak i brød, og hva skal vi gjøre nå? Og så sier Jesus, dere har øyne, ser dere ikke? Dere har ører, hører dere ikke? Nå har jeg nettopp gitt mat til 4000 mennesker, så tror dere ikke at jeg kan gi mat til oss 13 disiplene og Jesus selv? Det var noe som det var vanskelig for disiplene å forstå likevel fra tid til annen. Og det tok de flere år å forstå en hel del ting. Men selvfølgelig ved å tilbringe mer tid sammen med Jesus, så klarte de å se en del ting klarere enn mennesker som ikke tilbrakte den tida med Jesus. Noen ganger så tror jeg at vi mennesker tenker at andre mennesker rundt oss liksom ikke trenger Jesus. Kanskje de har det så bra, tenker vi, at vi... Nei, de har det liksom så fint. Hvordan skal jeg presentere Jesus for dem? Og jeg tenker at livet med Jesus skal forbedre hverdagen, mens det virker som de har alt de trenger, at de har det kjempefint og gode verdier, og så videre, og så videre. Jeg tror at mange mennesker faktisk har fått en del lys, hvis vi skal si det på den måten. Og selv om de kanskje ikke ser på seg selv som troende, så tror jeg at det lyset som de har fått, jeg tror faktisk det kommer fra Gud. Jeg tror at Gud kan gi mennesker som ikke tror på ham, som ikke ser på seg selv som troende, jeg tror at Gud kan velsigne dem. Jeg tror at han kan gi dem lys. For det kan faktisk hende at disse menneskene som ikke sier at de er troende, vi kan hende at de menneskene har tatt imot verdier i sine liv, som de kanskje ikke vet at kommer fra Gud, men som egentlig kommer derfra opprinnelig. Men siden disse verdiene så er liksom blitt en del av deres liv, så kan det hende at de faktisk er enda mer mottakelige for å høre om Gud. Det kan hende at de er det fordi de allerede har sett viktigheten av Guds verdier. Og dette er en anledning dere som vi ikke må la gå fra oss. Og det vi kan gjøre, det er å bygge på det lyset menneskene rundt oss allerede har fått. Og vi kan hjelpe de å se verdien i det å tilbringe, i det å tilbringe tid sammen med Gud. Og da vil det liksom være som de får skiftet lyspære i livene sine. Og de vil kunne se ting mye klarere. Alt vil bli vakrere, og det er en merkbar forskjell. Vi må ikke tro liksom at menneskene rundt oss at de ikke har behov for Jesus. De kan jo kanskje være mye nærmere å tro på Gud enn de tror selv til og med. Ja, vi forstår jo selvfølgelig fremdeles stykkevis, sånn som vi leser i 1. Korinterne 13. Men når vi holder oss nær til Gud, så tror jeg vi har mye mer lys enn de som ikke gjør det. Å skifte lyspære i livet, det gjør en merkbar forskjell. På samme måte som da Damiano skiftet lyspære på vårt vaskerom. For en forskjell. For en forskjell. Kanskje du har noen som du kjenner veldig godt, som du kan dele troen din på Jesus med, som faktisk trenger Jesus, selv om det tilsynelatende ikke virker sånn. Fordi man virker lykkelig og glad. Hvis man ikke skifter lyspæret, som gir sterkere, klarere, bedre lys, så går man liksom glipp av noe. Uansett hvor bra de har det, så vet jeg at de trenger Jesus. De gjør det. Det er tid for å skifte lyspæret. Alt blir liksom så mye vakrere da, på samme måte som lyspæret har blitt tent på himmelen her i Rogaland, i Vestland og kanskje andre steder i Norge også, den siste uka, og gjort alt så mye lysere og vakrere og penere ute, og det har gitt oss både lys og varme og fantastisk fine vårdager.
Alt blir mye vakrere, mye bedre, mye klarere, mye tydeligere når vi skifter lyspære. Ikke la dine nærmeste, og da tenker jeg på familie, tenker på venner, tenker på kollegaer, ikke la de gå glipp av det fantastiske det er å skifte en lyspære. Og introdusere de for livet med Jesus, og det å holde seg nær til Jesus, hvor stor forskjell det faktisk gjør. Ikke alltid fra mørke til lyset. Ja, det er noe helt fantastisk med det også. Men det er ikke alle mennesker som befinner seg i totalt mørke. De har fått en del lys allerede, og Jesus ønsker å gi dem enda mer lys. Jeg håper, min oppfordring til dere alle sammen er å dele det som dere har fått med menneskene rundt dere, sånn at de også kan oppleve og se ting klarere, lysere og vakrere. La oss be sammen. Himmelske far, jeg har lyst til å takke deg for denne sabbaten. Jeg har lyst til å be deg om at du må hjelpe oss til å vise menneskene rundt oss hvor fantastisk livet sammen med deg er. Og at det går an å gå fra lys til enda mer lys. Og jeg takker deg for at du er så nådig at du gir mennesker som selv ikke tror på deg enda. Så du gir de også velsignelser, og du gir de også litt lys som vi kan bygge videre på i vårt møte med de menneskene. Gi oss visdom og innsikt og hjelp oss i den oppgaven som ligger foran oss alle sammen. For jeg tror at vi alle har mennesker som vi kan dele ditt lys med. I Jesu navn. Amen.